dans. Håndballserien nærmer seg med stormskritt mot slutten, og I kveld det siste runde. For herrene altså, og det blir veldig spennende når Elverum møter Drammen. Haslum allerede sikret gull og møter Follo I kveld. Og både Elverum og Drammen kjemper av sølv I kveld, ikke sant, reporter Anne-Kari Løberg? Ja, det stemmer, fordi Elverum leder med